Tenk deg om det da Tore Jonny kommer fra Trondheim. Vokser på Ranheim. Ja, de har lett meg inn. Herregud, hvor mye gjøst det var. Hva skjer det med deg? Så det var nok jeg. Forskelig. Nei, de lett meg inn da. Håret. For å være sikkerhetsoffisier, rett og slett. For å passe på sikkerheten. Han er Yngve Hjelmersen som innkaller meg på et sånt. Så det er rett, ja. Yngve Hjelmersen, ja. Han inviterte meg på et sånt møte da, på når de hadde øveste guttene da. Guta og guta. Det sa jeg det feil igjen. For det lukta. Som jeg skjønte når jeg kom inn der. Det var geriatri. Old Spice og Tigerbasse. Så derfor har jeg tenkt, uten å... Det går på meg da. Etter noen av oss litt yngre da. Litt sånn 30 år igjen kanskje. Som har lyst til å bli med på sangforeninga. Jeg skjønner det, for det... Kan jeg starte et blandekor da? Det har de i hvert fall vært interessert i. Neida, vi går over til sikkerhet da. Så i stedet for at jeg skal vise opp nødutgangen inn etter inn da, så må jeg heller fortelle dere hvor det nødutgangen er her. Der dere kom opp, der går det an å gå ned. Jeg ser det flere som lurer på hvordan det skal gjøre det, men det er... Spør sidemann. Vi har en nødutgang der da. Ikke bruk det. For det er klienten bakom her, skjønner dere bakom stedet her. Ikke bra. Så det. Og så er det røyking. Ikke la det røyke, vet du. Det er 2017 nå, vet du. Det var lenge, så vi kunne røyke inn. Så er det dem som røyker, de kan gå ut. Da kan de gå bort på bensinstasjonen, da får se det. Ja, det er jo tak og det, vet du. Ja, ja. Og en ting til slutt da, dere må huske på å slå på mobiltelefonene når dere går herifra. Så enkelt er det. Videre, nå så kommer jeg til å trekke, altså jeg kommer til å gå. Da må dere følge med på skjermene helt. For da vil det komme opp et... Jeg har peiling på det, men det kommer opp et eller annet på skjermene. Ha det.